Hos V.no så har vi en del vinterutstyr. Og da presenterer vi først PX220. Det er en snøfres. Den er 2,20 m i arbeidsbredde med kantvinger. Den leveres med PTO-aksling. Og et lite tips når det gjelder PTO-akslingene som vi bruker på disse freserne, så er det veldig viktig at de har en form for sikkerhet. Det er sånn at hvis du får noe inn i snøfresen, så gjør at den bryter og stopper akslingen før du ødelegger andre ting på snøfresen. Da har vi en bruddbolt som er på PTO-akslingen. Det er en avskjæringsbolt som også kalles for en skjærekløtsj. Det er mange forskjellige navn på de, men jeg kaller det for en bruddbolt. Og den bruddbolten den ryker jo da hvis det blir for stor belastning, sånn at da er det kun den ytre delen på akslingen her som går rundt og resten vil stoppe. Det vil si at når den ryker, så bør du ha en sånn liggende traktor, for det kan jo for så vidt skje hvor som helst. Men det som også er viktig på den akslingen, da, det er at den enden som bruddbolten står i, den skal alltid være mot traktor. Så kan du for eksempel få en tilsvarende aksling med det som vi kaller for en lamellkløtsj. Og hvis det er en lamellkløtsj, så slurer den kløtsjen. Det har vel også vist seg på snøfresere at den lamellkløtsjen, den skal alltid stå mot maskinen, og skal den stå helt inne i maskinen. Og hvis den begynner å slure, så blir den varm, og så får den vatten på seg, og så får den litt dårlig friksjon. Så en bruddbolt er absolutt å anbefale på en snøfres. Ellers er jo disse snøfreserne utstyrt med en svingmotor for å snu strytøy rundt, og en hydraulikksylinder for å slå klappen opp og ned. Denne fresen har jo en direkte T-kobling som går direkte på trepunkten på traktoren. Og da har han to kategorier, altså på boltene, kategori 2 eller kategori 3. Så går vi over til et brøyteskjær. Det er jo et stort, kraftig planeringsskjær som kan brukes både på grus, og det kan også med glade brukes på snø. Det har helt vanlig kategori 2 innfestning, og har sving, manuell sving på bom, men har hydraulisk sving på brøyteplater. Og den brøyteplater den kan du svinge 360 grader rundt, sånn at når du da snur disse skjærene her rundt, så kommer du til et dødpunkt, og da må du kjøre sylinderen litt tilbake igjen, så detter den over, og så trekker du til deg, og da har du snudd hele skjæret rundt. Dette skjæret her er jo utstyrt med hjul, så det har du et lite tips igjen. Du plasserer skjæret på bakken, sånn at slitestålet akkurat tar ned i, så da skal bommen her være forholdsvis bein. Så justerer du hjulet til de ligger OT-på akkurat ned i bakken og nedpå. Og når du da kjører, så kan du justere høyden på skjæret. Hvis det for eksempel er grus i bakken, og det da ikke er frose, så kjører du toppstaget bak, så reiser skjæret seg i framkant og hviler på hjulet, og da vil du ikke ta gruset med deg, kun snøen. Da lar du ligge igjen 3-4 cm med snø. Neste produkt er jo da et brøyteskjær til trykk. Det er jo et skjær da som er lagt med Hardox brøyteplater og i godt slitestål. Det stres jo inn på gaflene på trøkken da. Og du kan justere det i 3 forskjellige stillinger i hver ende. 3 forskjellige vinklinger. Og du kan også sette på noe tilleggsskjær som gjør at skjæret går litt innover i framkant og tar med seg snø. Og du bruker det for å renske store plasser. Et lite tips når du kjører med de skjærene her, det er jo at en passer på å ikke stuke skjæret for mye framgjennom, for da jobber det veldig på ned. Og når du da har det inn på gaflene på trykken, og hvis du da treffer noe, så kan det bli bomstopp. Det som da er viktig, det er at du legger gaflene litt opp og heller senker så at skjæret får litt, er litt baktungt. Og når du da treffer noe, så vipper hopper det over. Og det lærer du fort når du kjører trykk og brøyte, at det er den beste posisjonen. Skjæret vil allikevel gå fint ned og ta snøen med seg, for snøen jobbes opp på grunn av hellingen på skjæret. Så det er ikke problemer i hele tatt. Så det er et veldig kjekt redskap for de som har et lite industriområde, parkeringsplass, verksted, for å rydde foran sine egne dører til du får hjelp av større utstyr hvis du trenger det. Men for å hjelpe deg selv til selvhjelp, så er dette skjæret her helt unikt når du har en trykk på huset. Så kom vi over til spredere. Og på spredersiden da, så har vi en elektriske fra APV, som er en typiske saltspreder. Det er en liten sentrifugalspreder som du setter opp i bakpå ATV-en, eller på trøkken, eller på bilen, eller hva du måtte. Den har mange innfestninger. Det følger med en liten kontrollboks, så du justerer, stenger og lukker innenfor førerplass. Den er spesielt beregnet for salt, og selvfølgelig til gjødsel og den type ting. Men du kan ikke bruke strøsand i den.
den ikke er lag for. Så går vi over til de modellene som du sleper etter deg. Da er vi på den SP100 for eksempel. Det er jo en sak som er oberegnet både for salt og sand. Men den er jo best på sand, absolutt. Knust strøsand er jo det som denne er favorisert på. Men du kan også selvfølgelig bruke salt opp igjen. Men doseringen på salt, du må passe på at hvis du har for fin salt, så vil det gå for fort gjennom. Så litt salt blandet med litt strøsand, så har du rette blandingen. Så dette er en maskin som har fri nav. Sånn at når du trekker den etter deg, så mater den. Du kan løse ut hjulet på siden. Og når du rygger, så mater den ikke uansett da, om du har den innkoblet eller ei. Så et lite tips når det gjelder disse maskinene her, det er at hvis du bruker salt i de, så er det selvfølgelig at vil du ha en maskin som varer i flere år, gjør den ren før du setter den ifra deg og setter den inn med olje, for eksempel fludfilm eller noe i den duren. Den har vanlige T-kobling med 50 mm kuler. Er du på jakt etter noe av dette vinterstyret nå, på ettervinteren, så gå inn på v.no, så vil du finne informasjonen der.